Og ja, det er helt nytt Fresh Wort Kit fra ølbrygging.no. En videreføring til oppskriftas Kjetil Gidkun fra da han jobbet på Nøgnø, altså protagonist. Som du kan bare rett og slett gjøre ut hjemme. Alt du trenger, to pakker. Og etterpå er det jævla kult at jeg fikk være med på bryggedagen. Det ligger en video i beskrivelsen under. Men før Patrons til Huldrevatn, så er det en rabattkode på 10%. Så sjekk ut det, sjekk ut settet, videoen og Patrons.